Sønnene hadde Da har vi en sånn, to barbecue. Ja, barbecue er det. Og du får tre valgfri dipsauser i en som pakker, så kan du ta tre ting. Gjør vi det? Da blir det seks dipsauser. Men vi skal ha to. Og vi tar en på deling også. Eller jeg tar en, så tar vi en på deling. Så da får vi tre sauser til. Da tar jeg barbecue også. Ta en curry. En curry? Hva er det for noe? Jeg kan ta det. Bare se. Hvor mange er det da? Fire. Seks stykker. Come and draw some food. Ja. Ja. Da var det en ting. Ja, altså, nå har vi vårt siste måltid på Mac-erne, André. Hva har du å si? Nuggets, bro. Nuggets. Det er ikke noe annet å si. Nuggets og barbecue sauce. Hvis jeg har 9 nuggets og en Big Mac, så har vi litt sauser og sånn. Er det vlogger nå? Ja, vi må lage vlogg. Si hei til vloggen. Hei. Si hei til vloggen. Hei, vloggen. Hei, vloggen. Hva tenker du om gutten? Ja, men mener du sånn der, hva vi skal gjøre? Eller? Ja, hvordan skal vi gjøre det fra start til slutt, liksom? Hei, vlogger. Jeg sa vlogger. Fordi, sånn som du sa, så tenker vi jo som karbohydrater om morgenen og etter trening, og kuttet ut helt utenom det. Så må vi jo gradvis kutte kalorier, overall kalorier, men... Hva kommer du til å starte på? Første uka, liksom? Jeg kommer til å starte med mye havregryn i morgenen, men... Men sånn kalorier, antall kalorier? Jeg kommer til å... Fordi nå spiser jeg jo mye havregryn, da blir det jo... Men overall kalorier tenker jeg sånn... Jeg vet ikke, jeg tror... Starte lett, 2005 kanskje. 2005? 2004. Jeg skal starte på 4000, men ok. Hvor mye ligger du på nå? Nå ligger jeg på 5000. Så skal jeg... Ærlig, du er feit, altså. For jeg ligger på mellom 3 og 4000, tror jeg. Da har vi 10 gymtimer i uka, da. Hvis du ikke har noen ting, så er det sikkert, ja. Da går du opp der, da. Ja, liksom, hvis du skal gå ned i vekt, så må du ha i hvert fall... Underskudd. Tenker du sånn 3000 er bra, da? Det likeholdet mitt er på 3000, så jeg kommer til å ligge på det hos hele Abdecardia, da, men... Men det jeg tenker er at vi liksom, vi starter der vi ligger, og så bare kutter vi ned på karbohydratene, som gjør at vi kutter ned på kaloriene, eventuelt fett også, og heller stiger på protein, for det er mitt helsefølelse i tillegg. But this gonna be great. Oh, baby, a triple! Cheeseburger. Sånn, da har vi spist ferdig, men selvfølgelig så må vi ha dessert med McFlurry. Det er siste, nest siste dagen, det er 30. nå, og så starter vi 1. januar, så det er bare å nyte det. Oh yes, tror jeg går for en klassisk Oreo. Yes, hva ble det? 27 chicken nuggets, 2, 1 McFlurry Mars, 1 Oreo McFlurry og en stor cola. Ja, og han kaller meg feit bare fordi jeg spiser 5000 kalorier på milk, vet du. Jeg spiste en Big Mac, 9 nuggets, sjokolademilkshake og en McFlurry, og jeg har meg mett, altså. Men det var digg. Siste måltid for kutten på Mac'a. Yes. Sleep till I come.